Mitt liv består egentlig bare av ting som skjer hele tiden, da. Jeg har ikke hatt rutine noen gang. Nei, jeg bruker ikke lengte hjem så mye, faktisk. Det låter konstigt når man reser hele tiden, men samtidig så kjenner jeg at jeg er hjemme når jeg reser. Å oppleve et nytt sted hele tiden, og ikke på en måte sitte stille. Når jeg kommer hjem, så prøver jeg liksom å ta en dag der jeg kjeder meg. Resten av tiden. Jeg bare kjører på hvert eneste minutt, hver eneste dag, så vil jeg bare ha mer, da. Okay, jeg sover der, ass. Da sover jeg her. Jeg sover her bak da. Ja, jeg sover her bak da. Svensken in the back. Jeg vil si at Len er litt... Han er vel litt sjefen i gruppa, siden han kjører bilen. Og... Ja, du ser på han, da. Se på hoppen her, liksom. Han er... Jeg vil si at jeg er trollmann i gruppa, ja. Og så har vi Sebbe. Som har litt for mye style. Uansett hva han tar på seg, så ser det jævla bra ut. Anton, han er jo bare en loose cannon. Han er så her. Han vet man aldri. Ja, han har ingen koll på det. Jonas er en veldig omtenksom kille som... Han tar hand om alle veldig bra. Ståle og Sven kan jeg egentlig ta sammen. Bryr seg litt for mye om Instagram og jobber litt der. Altså, det jeg vet da, er at vi skal kjøre herifra og ende opp i... Queenstown. Jeg vet ikke hva vi skal gjøre imellom. Jeg vet ikke når vi kommer til å ende opp der. Ok, da er det noe camping 101 her, gutta. Camping 101. Sjekke, vi må øve sånn litt sånn på helt flatt underlag, siden når du kommer inn i skærmen, vet du, der går det litt sånn opp og ned. Og... Da er det ikke så jævla lett, ass. Mykje skate, hoppas jeg på alle fall. Fakka fititera. Sorry for laughing. There was one word in there. It's kind of Swedish. Did it? Det tänker man ofta också att så här, hur hamnar jag här liksom? Man kan vara på de konstigaste ställena, typ Kina, och så ska du köra Aaron Style och så. Du kan hamna på väldigt många olika ställen. Our language is the only language here on earth. We call it the language of God, because in our language we do not swear. No? No. What do you do when you get angry? Do a haka. We do. Tahiru atorifa pukana! What? Yeah. Okay. Good. This is... Her er faen største jævla bilen jeg noensinne har kjørt, ass. Okay, vi kjører på feil side av veien her, boys. Ja. Jeg har ingen aning hva jeg driver med nå, ass.
Altså, det her føles så jævlig rart. Jeg skal liksom, jeg skal ha mer bil på den siden, men det er jo ikke noe her, da. Det er luft. Det er ganske sjukt at de bare har gitt Len en RV. Altså, vær så god. Man må være takknemlig for det, og vise at du fortjener det, og nyte det. Nyte hvert øyeblikk, før du blir gammel plutselig, og må sitte på kontoret fra 7-4, 8-4. Snowboard tok meg hit, da. Det tenker jeg ofte bare, det er helt rart. Snowboard gjorde at jeg kunne gjøre det her, da. Av en planke du kjører på snøen, liksom.